Elevkjennskap i religion. Dette er en PPU-forelesning av meg, Andrew Thomas, ved Høgskolen i Østfold, som jeg vil at dere skal se på for fredag den 22. mars i år. Vi skal snakke litt om hvorfor man burde eller burde ikke, eller hva slags problemer som dukker opp i forbindelse med å vite om en elevs religion. Så det å bli kjent med en elev handler også om å bli kjent med elevens religiøsitet. Fordi i utgangspunktet så ser det ut som det er det som skal til for å kunne drive med tilpasset opplæring i skolen. Men er det noen problemer? Selvfølgelig er det noen problemer. Det første er selvfølgelig retten til det private. Altså, eleven trenger ikke å bekjenne sin religion, trenger ikke å fortelle alle om sin religion. Og hvis du er i et klasserom som er kanskje preget av mobbing, eller der elever ikke ønsker å skille seg ut, så har de kanskje et behov for å hegne om sitt privatliv. Og det behovet skal ikke du rote deg opp i. Mesteparten av norsk undervisning går ut fra at kristendom representeres av den norsk-lutherske kirken. Men hva om det var annerledes hvis for eksempel Jehovas vitner ble på en måte representantene for kristendom? Da ville alle kristne og alle lutheranere for eksempel, og alle metodister og katolikker stå til ansvar for praksisene og læren til Jehovas vitner. Og den situasjonen befinner mange, både katolikker og metodister i Norge, i når kristendom undervises ut fra norsk lutherdom. Det vil si at de må stå til ansvar for meninger som de overhovedet ikke kjenner seg igjen i. Det bare illustrerer problemstillingen som egentlig alle religionene finner seg i. Det vil si at de får ikke lov til å definere sin egen religion. De må svare til alle de tingene som undervises som deres religion. Definisjonsmakten for egen religiøsitet tas fra dem og gis til en lærer. Og det kan være problematisk. Den tredje problemet er selektiv solidaritet. Ved en fullstendig religionsnøytral klasse så ser hele klassen ut som dette her. Det vil si alle er bare en klasse. Men når man åpner for en allmenn kunnskap om religionstilhørighet, så ser klassen sånn ut, ikke sant? At noen av religionene får lov til å lage gjenger innenfor klasserommet, og det er ikke nødvendigvis en like sterk solidaritet blant alle. Så vi har vi ønsker aldri å splitte opp klassen, og ved at alle vet om alles religionstilhørighet, særlig i KRLE og religion og etikk, så synliggjør vi forskjeller i klasserommet som vi ikke nødvendigvis ønsker oss. Fordi klassen skal være forenet, klassen skal være en vennegjeng. Klassen skal være et sted der det er greit å være, og der alle tar vare på hverandre på lik basis. Så vi har tre problemer med å bli kjent med eleven, eller ved å kreve at eleven skal åpne seg. Det er klart ulike grader av dette. En ting er at de skal ta en privat samtale med eleven selv. En annen ting er å gå runden med i klassen der de sier: «Du, Simon, hva er religionen din? Du, Ella, hva er religionen din?» Ikke sant? Så det finnes mange forskjellige måter til å behandle dette her. Men i utgangspunktet, jo mer vitenskap om hverandres religion, jo mer fare det er for å bryte folks behov for privathet, jo mer fare det er for at folk skal måtte stå for en religion som det undervises om, selv om de ikke nødvendigvis kjenner seg igjen i religionens fremstilling i læreboka eller i din egen undervisning. Og jo mer fare det er for å skape skiller i klasserommet. Men hvis vi ikke gjør det, hvis vi ikke vet noe som helst om elevenes religion, så vet vi ikke hvordan vi skal tilpasse undervisningen i religion til de elevene. Og vi heller ikke har klart å skape et miljø der det er trygt for folk å si noe om religion. Og er det ikke sånn, er det ikke et aspekt av danning i religionsvitenskap og religiøs dannelse, at alle føler seg trygge til å si: «Jeg heter Andrew, og jeg er sikh». Ikke sant? Jeg er ikke sikh, det er ganske åpenbart fra mitt utseende, men poenget er at det skal være trygt og mulig for meg å si at jeg hører til en hvilken som helst religion.
Den tryggheten for samfunnet og i skolen er det ditt ansvar å danne.